Nå er det bare en til igjen da, for å ta igjen dette her og ta seg til semi. Hvordan ser du på sjansene nå? Ja, det er den tøffeste seieren, men jeg tror vi begynner å få dem litt der med her. Og han lå vekk og går bare og prater om hvor mye penger han tjener i forhold til oss. Og det er gull. Det vinner ikke hockeymatcher. Så det er deilig. Tusen takk skal du ha, Niklas Rost. Hva syns du om det Rost sier her, Kenneth Larsen? Nei, det driter jeg egentlig i hva han sier.